veldig mye på. Men for de som steller med nasjonal beredskap og internasjonal beredskap enda større grad, naturligvis, så er dette med stålvern og risiko for hva som kan skje i nødvendigheten. Det er med de vi har også mye i vårt nærområde som absolutt kan eksponere ting som helt sikkert måtte vi sikkert komme på. Tiden er din, og jeg er helt sikker på at du også er mottagelig for spørsmål underveis, eller det styrer du fullstendig. Absolutt. Så en kort opplysning når han er ferdig. Så da er klokka, altså når vi tar og begynner klokken, han er ferdig cirka halv to, etter to timer. Da tar vi en pause til klokken to, vi vil gå litt gjennom oppgavene. Og så kommer jeg gjerne med en rekkefølge om hvordan oppgavene skal presenteres. Vi har levert inn skriftlig oppgave, og så skal gruppen presentere en kort versjon. Mange har sendt inn også vedlegg som viser foil som dere kan bruke. Når gruppens tur kommer, så setter dere deg i det hjørnet der, slik at de andre har mulighet til å høre hva dere sier, for vi er ute til resonemangene. Og også kunne stille spørsmål til gruppen, eventuelt supplerende, slik at vi får en viss skal si, utbytte knyttet til hele gruppearbeidet også av resten. Underveis eller etterpå? Først å presentere gruppen sin oppgave. Det vil ta antallvis en 10-15 minutter til. Så stiller jeg og Gerard helt sikkert på spørsmål. Og så får dere anledning til å supplere med synspunkter til gruppen. Så vil vi kanskje komme noen tilbake med den spontant. Og så er den gruppen her. Så går vi neste gruppe. Så vil vi i fellesskap gå mer grunnig inn og sammenholde det som er totalt besvaret, men også se litt hva som har kommet inn av resonemanger, og så vil dere få det enkelte gruppe tilbake til oss. Ok? Sikkel, vær så god. Tusen takk. Jeg arbeider altså ved Statens strålevern ved seksjon for beredskap. Vi er 8 personer ved seksjon beredskap, og vi har da ansvaret for å sørge for at det finnes systemer så vi kan håndtere en eller annen hendelse med atomulykke, stråling på et eller annet vis i Norge. Vi 8, vi har ansvaret for å få systemene, viste begrep systemer til å fungere. Skjer det et eller annet, så trekker vi inn masse andre ressurser, både de andre på strålevernet og masse ressurser utenfor strålevernet for å kunne håndtere dette her. Jeg sier gjerne at jobben vår på beredskap, det er omtrent som å være brandmann. Skjer det noe, så må vi kaste oss rundt og håndtere det så fort som overhovedet mulig. Men den store forskjellen er at vi har da, for å ta brandmannsanalogien, vi har et par falske alarmer i året, og så har vi en røykeutvikling sånn cirka annet hvert år, og så brenner det skikkelig hvert 20 år. Så arbeidet vårt er hovedsakelig å passe på at vi har systemene for å kunne håndtere det, hvis, eller dessverre når, det skjer et eller annet. Sannsynligheten for at det skjer store ulykker er ikke veldig stor, men samtidig de kan skje, og de kan ramme oss veldig hardt hvis de skjer på feil vis. Så vår oppgave er da å minimalisere konsekvensen av en ulykke som har skjedd. Kollegaene mine som jobber med tilsyn har et ansvar for å hindre at ulykker skjer ved norske installasjoner. Hvis ulykken skjer, så er det vi fra beredskap som må komme og rydde opp etter dem. Også da om det skjer ulykker i utlandet, så kan det ha konsekvenser i Norge. Mitt mål når jeg lager foredrag er alltid å prøve å unngå all mulig fagterminologi. Det er 2 begreper som er veldig vanskelig kan unngå å bruke. Aktivitet, det er hvor mye radioaktivt materiale har vi. Dose, hvor mye stråling er det noen eller noe utsettes for. Har man dobbelt så mye aktivitet og alt annet er uforandret, så er det dobbelt så stor dose, men forandrer man på ting, altså har jeg noe radioaktivt materiale som ligger på bordet her, sånn, så kan jeg ettersom det ligger noe over det, eller hva slags type materiale der, så kan jeg bli utsatt for en større eller mindre dose her. Dosen er et direkte begrep for hvor farlig er dette her. Men altså, bruker jeg uttrykk, ord, er det ting som er vanskelig, spør med en gang, det er det som er greit stort sett. Eller om det bare lurer på noe. Statens strålevern har hovedkontor i Grine Næringspark i Bærum, rett utenfor Oslo. Det er hvor jeg jobber. Vi er ca. 110 ansatte på hovedkontoret. Med da beredskap, tilsyn, godkjenning og andre ting. Vi har et lite kontor i
i Framsenteret, i det gamle Polarmiljøsenteret i Tromsø. Der det 5 stykker som jobber. De arbeider hovedsakelig med overvåkning av radioaktivitet i miljøet i nordområdene. Og så har vi en beredskapsenhet på Svanhovd Miljøsenter, bioforskstasjon i Sør-Varanger, rett på grensen til Russland. For øyeblikk så er det 1 person fra oss som jobber der, som er ansvarlig for arbeid med regionalt beredskapssamarbeid, samarbeid med myndigheter på russisk side, og en lab vi har der oppe. En av strålevernets viktigste og eldste oppgaver er tilsyn med og godkjenning av bruk av stråling i medisinsk sammenheng. Det er det som er det største potensialet for alvorlige, feilaktige stråledoser i Norge er medisinsk sammenheng. Når man får, de som får strålebehandling for kreft, de får en stråledose som hvis den gis feil, så er det nok til å drepe en hest. Så her må man vite at de som driver med dette her, de har utstyr i orden og vet hva de driver med. Tilsvarende så driver vi med godkjenning og tilsyn av bruk av radioaktivitet og andre former for stråling i industri og forskning. Det blir brukt i mange sammenhenger for å spore prosesser, for forskjellige typer gjennomlysning, sterilisering. Og igjen, blir dette brukt feil, så kan ting gå veldig gærent. Vi har 2 atomreaktorer i Norge. 2 små forskningsreaktorer. Altså sammenlignet med et atomkraftverk, så er disse her en hundredel omtrent. Tiendel kanskje. En på Kjeller ved Lillestrøm, det er denne bildet her. Og en reaktor i Halden, helt nede ved svenskegrensen. Vi har også ansvaret for tilsyn med og godkjenning av å se til at driften på disse reaktorene foregår fornuftig. Vi har også en marinebase i Norge på Haakonsvern i Bergen, som fra tid til annet tar imot besøk av reaktordrevne, atomdrevne fartøyer fra våre allierte land. Så vi har også ansvar for å godkjenne ting rundt disse anløpene. Vi arbeider også med annen stråling enn radioaktivitet. Vi arbeider blant annet mye sammen med post- og teletilsynet om stråling fra mobilmaster, godkjenning av mobiltelefoner, godkjenning av en del utstyr som brukes. Jeg vet ikke akkurat hva de driver med de som er ute her sånn, men jeg tror han som står nærmest der fra post- og teletilsynet, han som sitter bakom, eller de som sitter bakom er fra oss. Sånn grovt sett så post- og teletilsynet skal se at det er nok dekning. Vi skal se at det ikke går over grenser. Men altså alt dette ligger langt under helseskadelige grenser. En annen form for ikke-ioniserende stråling vi også har ansvar for er UV. Vi driver UV-varsling og UV-måling i samarbeid med Meteorologisk institutt. Og vi tester og godkjenner og har ettersyn på solarier. I en av de få tilfellene hvor våre folk har fått trussel om å få bank i jobben, og var det noen som kom og skulle sjekke at rørene var som skulle være på et solarium. Yep. Hvis vi utlyser en stilling som solarietester, så fikk vi sikkert mange søkere på den. Naturlig radioaktivitet. Radon, for eksempel, som dannes i berggrunnen, kan komme inn i hus og gi stråledoser til de som befinner seg inne i husene. Vi arbeider sammen med andre aktører, Byggforsk blant annet, for å se hvordan kan dette minimaliseres. Hva slags stråledoser kan godtas i hus, utleieboliger, arbeidsplasser, sånne ting. Når man driver gruvedrift, så får man ofte problemer med anrikning av naturlig radioaktivt materiale. Her er sånn en av våre folk ute og måler på gamle gruveganger fra veldig gamle ting. Men også i moderne gruvedrift så får man problemer med at det hever seg opp med materialet som kan være så radioaktivt at det må behandles som spesialavfall. Oljeindustrien har også et problem med naturlig radioaktivitet. Scale i rør, som kan være inneholde så mye radioaktivitet at det også må håndteres som radioaktivt avfall. Vi har laboratorier hvor vi kan ta inn forskjellige typer prøver, behandle dem på forskjellig vis, analysere dem for innhold av forskjellige typer radioaktivitet. Og for at labbene skal få noe å gjøre, så har vi også folk som er ute på felt, på forskningstokt som her, eller ute andre steder og tar prøver som laboratoriene måler. Har en rekke overvåkningsprogrammer hvor vi overvåker radioaktivitet i miljøet på forskjellige områder. Og det jeg skal snakke mest om i dag,
Strålevernet har operasjonslokaler for. Vi sekretariat for, medlem av og har ledelsen av det nasjonale kriseutvalget for kriseutvalget ved atomulykker. Hvis de tre sammen, så samles de hos oss. Og vi sitter og andre personer på strålevernet jobber også med som sekretariat på å forberede bakgrunnsmaterialet som de skal bruke for å fatte sine vedtak. Japp. Det er også vårt ansvar, yes. Altså, jeg kan si at vi har ansvar for alt med stråling i Norge fra solarier til atomkraftverk. Hva er det som har skjedd? Hva slags trusler er det vi ser for oss som vi må ha en beredskap mot? Det siste store som skjedde, skjedde jo nok så langt unna Norge. Ja, det bildet er ikke tatt 11. mars 2011. Jeg skal garantere at det er tatt før 11. mars 2011. På morgenen, jeg husker godt morgenen den 11. mars 2011, så hørte jeg på radioen at det var snakk om at det hadde vært et stort jordskjelv i havet et stykke utenfor Japan. Da jeg dro på jobb da, så tenkte jeg at det er atomkraftverk i Japan, men vi vet ikke så veldig mye om dem. Vi har tilgang til all informasjon vi trenger, men vi har ikke noen sånn oversikt. I Europa så vet vi hvor atomkraftverkene ligger. Så det første jeg gjorde på morgenen den dagen var å finne hvor hadde jordskjelvet vært, og finne ut hvor er disse kraftverkene, og lage et kart som jeg ga til min sjef på beredskap og til informasjonsavdelingen vår. Det har ikke skjedd noen ting, vi har ikke hørt at det har skjedd noe, men i fall det blir noe tull med noen atomkraftverk i Japan, her er de, så har vi i hvert fall det som et utgangspunkt. Og så gikk det jo noen timer, og dette jordskjelvet førte jo til en tsunami, og havet rant over rundt Japan. Og på Fukushima Daiichi kraftverket, så ble da alt, de mistet eksternstrøm. Generatorene de hadde for å gi strøm hvis de mistet eksternstrømmet ble oversvømmet. De hadde noen batteribanker med kapasitet til å drive den ting en stund, det ble oversvømmet. Så de mistet det meste av strøm på reaktorene. De mistet dermed kjølingen på reaktoren, de mistet kontrollen. Alle kontrollsystemene brøt sammen. Pluss at det da var en god del fysiske ødeleggelser omkring på anlegget, for jordskjelvet hadde også direkte effekter der inne. Og så begynte jo da ting å gå gærent. Det begynte å hope seg opp hydrogen i reaktorene som ikke ble drevet ordentlig. Vi fikk hydrogeneksplosjoner som ødela ting. Reaktorene ble overopphetet, og reaktortanker og ting sprakk på i hvert fall en av dem. Og hele tiden så hadde man dette problemet med infrastrukturen omkring var totalt ødelagt. Altså nødløsning, hvis man mister kjølingen, er å få kjørt inn brannvesenets biler med pumper, men de hadde rett og slett ikke mulighet til å komme fram til kraftverket, fordi alt var ødelagt. Og kommunikasjonen var ødelagt. Heldigvis for Japan, mesteparten av tiden, dette kraftverket ligger på østkysten, et stykke nord for Tokyo, og heldigvis for Japan, mesteparten av tiden, så blåste vinden utover havet. Jeg skal vise en animasjon av det etterpå. Men en liten stund så blåste det innover, og man fikk et stort område med mye radioaktivt nedfall fra kraftverket, så hvor da deler av dette området fortsatt er evakuert. Og man har i likhet med det vi har fortsatt steder i Norge etter Tjernobyl, sterke restriksjoner på hva kan skje, hva kan gjøres av landbruk i disse områdene her. En av de tingene jeg lærte etter å ha jobbet litt med Fukushima, jeg kunne også lite om Japan før dette skjedde. Altså hvis noen fra Japan snakker om en person, hvis man leser en bok, japansk bok, og det står skrevet om en person at vedkommende er fra Fukushima, som er et fylke, så betyr det omtrent det samme som hvis noen skriver en norsk bok og beskriver noen som er fra Toten. Ikke noe gærent om Toten, jeg har bodd rett i nærheten av Toten, store del av oppveksten, men altså dette er et landbruksområde. Veldig mye bønder her sånn, veldig mye relativt småbønder som da driver og ønsker å selge produktene sine, og plutselig ikke har muligheten til å gjøre det lenger, fordi nedfallet er så stort at produktene ikke regnes som forsvarlig å selge og omsette. Og i tillegg, altså, hva forbinder alle med Fukushima nå? Jo, det er radioaktiv forurensning. Også om du bor og dyrker noe langt uti her, og ikke, sånn sett, ikke har fått noe nedfall som er noe problem, og markedsføre matvarer fra Fukushima er ikke noe enkelt grep. En annen ting som skjedde, også 2011, var jo bomben i Oslo, massakren på Utøya.
som da for det første viste oss hvor langt folk villige til å gå. En annen ting som sett fast, det var jo ikke noe radioaktivitet i bomben her sånn. Da vi skjønte at det var et terrorangrep i Oslo, så økte vi beredskapen vår litt i fall det skulle være en såkalt skitten bombe. Altså, hvem hvor? Hvem kan vi sende ut og måle? Hvilket måleutstyr har vi tilgjengelig hvis vi blir bedt om assistanse fra politiet? Men i manifestet som terroristen sendte ut rett før han gjorde disse tingene, så det flere sider som beskriver bruk av radioaktivt materiale til terrorformål. Han snakker om såkalt radiation dispersion device, altså beklager, jeg har ikke noe godt norsk ord for det, jeg kan overse, altså radioaktive spredningsdingser. Altså i en eller annen måte å spre radioaktivitet utover et område. Altså skitten bombe et eksempel, men man kan også bruke for eksempel fly, spre det fra det, bruke mer sånn type landbruksutstyr for å spre gjødsel og vann til å bruke det til å spre radioaktivt materiale. Altså den typen, all den type ting snakker han om. Han snakker om å skaffe seg og bruke taktisk atomvåpen. Det er ikke fullt så enkelt som det høres ut som. Også om han skulle få tak i et atomvåpen, så er ikke det lett å sette av. Han snakker om terrorangrep mot atominstallasjoner og nevner da spesifikt de norske forskningsreaktorene på Kjeller og i Halden. Så altså, det også de som har ønsket samfunnet det verste, har tenkt på å bruke disse midlene. Og så det sier noe om hva slags ting vi må kunne håndtere hvis det skjer. 2011 var et relativt begivenhetsrikt år for oss, og det avsluttet da i Murmansk med brann som begynte i stillasene rundt en atomubåt som lå inne for vedlikehold. Sannsynligvis så var atomvåpnene fjernet i båten, men det var i hvert fall en reaktor ombord i denne båten, om enn den var stengt ned da de begynte vedlikeholdet. Norge har en bilateral varslingsavtale med Russland, men en konstant diskusjon rundt den avtalen hva det som skal varsles? Altså ting som skjer som kan få konsekvenser for Norge skal helt klart varsles. Dette fikk ikke noen konsekvenser for Norge. Men samtidig, vi ville veldig gjerne visst litt mer om det litt tidligere. Og det ble jo det vanlige mediekaoset. Altså enda en brann i en russisk ubåt. Sånne ting skjer fra tid til annen. Hårspredd fra atomkatastrofe, kanskje litt overdrevet, men ubåtbrannen nådde torpedorommet, jepp, det brant rundt baugen på båten. Det som brant var trestillaser rundt båten og en sånn gummi som ligger utenpå den for å gjøre den mer stillegående. Torpedoen gjerne i forenden av båten. Atomubåtbrann skapte frykt. Atomubåten skal senkes for å slukke voldsom brann. Det gikk det rykter om en stund. Den lå i tørrdokk, og de pumpet en del vann inn i tørrdokket, men det var etter hva vi har fått høre av grunn til å tro aldri noen konkrete planer om å senke den, selv om det hadde selvfølgelig vært en nødløsning hvis de ikke hadde fått kontroll over det. UD kritisk til manglende varsling. Jo takk. Noen som da sa, noen i Nordflåten som sa at det var atomvåpen ombord, andre i Nordflåten eller andre myndigheter som også skulle ha greie på, som sa at det var ikke våpen ombord. Vi heller vel mest til å tro på at det ikke var våpen ombord, men altså, atomvåpen er jo typisk en ting det ikke er lett å få ut informasjon om fra andre land.